Hei og velkommen til OSTEPERLER og mitt kjøkken. I dag skal vi til Italia, vi skal til Parma-området, vi skal til Parmigiano Reggiano. Denne osten som alle nordmenn elsker over alt I verden, og som vi bruker et fransk navn på, parmesan. Som for øvrig betyr som kommer fra Parma. Men det nok enklere enn Parmigiano Reggiano. En gammel ost det jo. Sveitserne vil ha det til at anene til den, originalen, enda eldre enn parmesan, fordi italienerne kom over Alpene sommer som vinter, og til Sveits for å kjøpe med seg den like harde sveitsisk osten som heter sprints. Så ble de litt lei av å gå over Alpene hele tiden, og med alle de fare som var på den tiden, så de stjal med seg oppskriften, og så begynte de å lage Parmigiano Reggiano da. Om det sant, det vet jeg ikke. Men det jo en historie da, som sveitserne I alle fall elsker å fortelle. Det første liksom sånn sikre kilde til parmesan har vi fra 1370, da den italienske forfatteren Giovanni Boccaccio, som har skrevet Decameronen, lagde en historie, for han hadde behov for historie til den boka, der 100 historier der, og en av de handler om en familie som bor på et fjell av reven parmesan. Og det de gjør der, det de lager macaroni og ravioli, som de koker i capon-buljong, altså capon, sånn kastrert ung hane. Det det. Så den opptalt 100 år senere av en som heter Platina og har skrevet en gastronomisk håndbok og omtalt som en av Italias to fyrstelige oster og hva nå det enn måtte bety. Men den hadde et godt omdømme og den var viden kjent. Den omtalt I London I 1519 I en bok lærebok I latin og der står det «You shall eat parmesan cheese». Og det kanskje ikke så unaturlig det, for noen år tidligere hadde pave Julius den andre forært Henrik den åttende 100 jul med parmesanost. Så det var en kostelig gave, det var det definitivt. Så, og siden vi I London, der historie fra den store bybranden I 1666, der en kar og hans nabo som ser at branden kommer mot der de bor, så de begynte å grave et digert hull I gata, og det var jo lett å gjøre på den tid, hvor de kunne grave ned og gjemme sine mest verdifulle eiendeler, og det var vin som de egde, og parmesanostene. Så det gjorde de, gravde de ned, og forhåpentligvis så berger de det. Parmesan jo en gastronomisk greie, og en av disse her grunnpilarene I gastronomien har vært lenge. Og vi bruker den mye I matlaging. Jeg har inntrykk, kan ta feil, jeg har inntrykk av at nordmenn flest river den og bruker den på pasta bolognese, risotto og sånne ting, mens italienerne mye flinkere med å bare spise den som den og liksom sånn, når du bruker en slik kniv som det her, det på italiensk, I Italia kaller de en tilsvarende en grana kniv, den sveitsisk og heter, blir kallet møkli, så, som fin til å skjære parmesan med. Så vi burde spise den mer som den Jeg husker en vinsmaking jeg var på sammen med denne vinforeningen som medlem I. Vi var I Veneto. Vi kom til en liten, bitteliten vingård oppe I dalen der. Tidlig en lørdagsmorgen og inn gjennom kjøkkenet hvor gamle mor sto og inn på et lite rom hvor vi smake vin, og der hadde de en hel rad med amaroneviner som vi skulle smake på. Det var ikke alle
som var like klar for en så heftig start på dagen. Så det gikk litt tungt, helt til gamle mor plutselig kom anstigendes med et fat og en diger chunk med parmesan. Da gikk det en slags lettelse gjennom rommet, og de som hadde det verst, de kunne få lov til å kombinere vin med litt fast føde. Det gjorde veldig godt. Nå er jeg ikke sånn veldig stor fan av Amarone generelt, men hvis du er av de som Amarone eller dø, så drikk nå for all del Amarone til din parmesan. Ellers så har vi Barolo-fansen, vil jo ha Barolo, og litt lettere så kan du jo drikke Barbaresco, du kan gå litt ned på kvalitetsskalaen, sånn sett, den formelle kvalitetsskalaen i hvert fall, og drikke Nebbiolo. Ellers så synes jeg, og mange lokale gjør det, drikke en god Lambrusco. Ikke å fornekte det, det kan du prøve en gang. Og så er det jo noe med hvorfor denne her er så populær, og det har jeg av og til lurt på. Ja, men jo, fantastisk smak. Vi har litt knuspe. Fin fylde i osten. Jeg lurer på om en av grunnene til at den er så fristende og så appetittvekkende for oss, er at det er umiskjennelig. Altså, parmesan har en liten sånn touch av duft av babyoppkast. Og det har vi jo aldri vært gjennom, og at det er det som gjør at den er så fristende for oss, og at vi synes så godt om smaken. Jeg lurer på det. Kanskje litt sånn søkt teori, men jeg lurer på det. Men kos deg med parmesan. Velbekomme.